Olav Duun gav ut bøkene sine på Olaf Nordlys forlag, men jeg forstår av det du har skrevet om han nå at det var mange forlag som var interessert i Olav Duun, og spesielt var Harald Grieg det. Han strevet mye med å få Olav Duun over på Dyktarsdalen på Gyldendal. Stemmer ikke dette? Jo, det tror jeg stemmer, at han gjorde det han kunne for det. Dette her med det første spørsmålet du stilte, og hvor stor var han, Duun? Grieg så at Duun var stor. Grieg sytte for at Duun fikk Gyldendals legat i 1934, og han sa i talen sin, som han delte ut etter legatet, at Duuns verker hører til de ypperste som verdenslitteraturen har skapt i vårt århundre. Og Grieg, som ikke hadde så mange nynorskforfattere på sitt forlag, enda han ikke selv var målmann, så ønskte han selvsagt at det skulle være slik også. Han prøvde på forskjellige måter å lokke Duun over til seg. Det tror jeg tør å påstå. Ja, han fikk jo også en bok av Olav Duun i en serie, var det? Ja, Olsegutane. Den kom med i en sånn stor 12-bind-serie som heter vel Vår tidsromaner.